Jeg føler jo Jeg føler meg ikke norsk når jeg er i Norge. Aldri følt meg norsk. Men på andre siden har jeg aldri følt meg kinesisk heller når jeg er der, Nei. fordi jeg er ikke oppvokst der. Nei. Så jeg er sånn limbo mellom to steder her, på en måte. I denne episoden av Generasjon Oss møter vi en kunstner, nerd og seriegründer som har vært tidlig ute med det mange snakker om nå. Edmund Young har 20 års erfaring fra design, visuell kommunikasjon og tech. Han har skapt kunst for noen av Norges største artister, eksperimentert med AI før det ble mainstream, og er nå en av de få som faktisk tjener penger på å kombinere kreativitet, teknologi og business. Men han stopper ikke der. Med bare som Svanen og Dønner Bros har han satt preg på Oslos uteliv. I tillegg er han medeier i Atlantic Delights, som har eksportert fiskeolje til Asia i over 6 år. Han er også medeier i Video Village, som driver med videoproduksjon. Og innimellom slagene, når han ikke reiser til konferanser i LA, eller holder seminarer på 8 timer i Montreal, eller tar imot priser for beste AI-genererte film, da tar han seg tid til å stikke innom vårt studio. Så vi skal snakke om hvordan man bygger noe ekte i en digital verden i dag, og hvordan det å være annerledes kan bli en styrke. Velkommen til Generasjon Oss. Tusen takk. Hyggelig å være her. Jo, hvordan går det med deg? Går fint. Det er mye som skjer, og mye å følge med, så det går unna. Jeg føler meg litt sånn privilegert da, fordi når vi møttes sist var jo på Cinema... Syntetika. Ja. Ja. Og så prøvde vi å booke tider, og det var jo ikke så lett. Nei. Og så plutselig så bare tikker det inn en melding på torsdag, var det vel? Og du sier, hei, jeg har en åpning på mandag. Og da tenkte jeg, ja, ok. Jeg tenkte hvis neste vindu var slutten av juni, så hadde det vært litt lenge. Ja. Litt kult å ha liksom, litt ferskvare. Absolutt, og jeg la veldig merke til at du sa det når det kom til AI, at det er ferskvare. Men jeg tenkte vi skulle, du er jo fra Groruddalen. Ja, fra Ellingsrud. Og det er litt viktig her i Generasjon Oss, fordi vi prøver å showcase alle de menneskene som er fra Groruddalen og gjør det bra innenfor sine felt. Og jeg tenkte kanskje du skulle ta med oss på en liten reise til back in the days. For du har jo røtter fra Kina, men du vokste opp i Groruddalen. Ja, foreldrene mine er fra Hongkong, så jeg er født i Bergen faktisk, men jeg kom til Oslo da jeg var sånn par måneder, så jeg fikk ikke med meg bergensdialekten, men bosatte meg først på Holmlia, faktisk. Og så flyttet vi ned hit til Skansen da, på Ellingsrud, da jeg var 4, tror jeg. Ja. 4-5 år. Hvordan var det etter hvert å vokse opp der? For det var jo allerede... Hvor gammel er du nå? Hvilke modell er du? 81. Du er 81? 81. Ja, og da var det vel ganske mixed allerede? Ja, det var det, men det var veldig lite kinesere da, generelt, men det var mange pakistanere og indere, og selvfølgelig mikset med norske da, men det var ikke så veldig mye asiatere, eller asiatere som da i kinesere. Ja, for vi hadde jo en del vietnamesere her på Furuset. Jeg vet ikke om det var tilfellet på Ellingsrud, men... Veldig lite hos oss. Lite kinesiske... Men vi liker å skille mellom Ellingsrud vest og Ellingsrud øst. Så jeg er på vestsiden, den Skansen er vestsiden. Ja, Skansen var litt finere. Ja, så jeg er på andre siden, og ikke den andre siden av... Ned mot senteret. Ja. Jeg tørte ikke aldri da til. Det er fortsatt sett på som litt sånn shady, det området rundt senteret. Ja, det er det. Fra lokale folk også. Ja, det tror jeg på. De sier at det er mye penere litt lenger ned. Ja. Så... Foreldrene mine bor der fortsatt, så på Skansen. Jeg møtte faren din for ikke så veldig lenge siden på Ellingsrud, så jeg fortalte det til deg også. Og det var litt gøy, fordi han er fortsatt veldig sånn omgjengelig type. Jeg tenkte han har vært mye på TV og andre steder, så kanskje ikke... Du burde ha han med hit da. Jeg har veldig lyst. Han er på mange podcaster også. Ja, jeg har sett det. Han tror jeg du hadde likt veldig godt, Emmen. Han har masse energi, og så kunne vi ha tatt og sjekket horoskopene våre. Ja, det gjør han garantert. Men hvordan har denne krysskulturelle bakgrunnen din preget deg både på personlig og profesjonelt, tenker du, i forhold til den oppveksten du hadde der, og det å være derfra? Nei, men det er jo, hva skal man si?
man prøver alltid å lene seg på noe, en større gruppe, eller for å få tilhørighet da, når man vokser opp, selvfølgelig. Man vil ikke være alene på noen måter, og jeg er jo enebarn, så jeg søkte ekstra på en måte få approval da, av folk rundt meg, og det var jo ikke så lett. Jeg var jo spinkel, liten, var ikke god i gymmen, jeg har alltid blitt valgt sist på fotball og ikke sant? Så etter hvert så mister jo på en måte litt av selvfølelsen, tenker jeg. Og så blir man litt sånn introvert og litt inneslutta, liksom man tenker selv og liksom faen, jeg fuck alle andre, jeg klarer meg selv, typ. Så, men samtidig så ville man liksom prøve å være med, så jeg hang mye med pakistanere. Ok. For da var vi til utlendingene, Ja. ikke mot kontra de norske da. Så det var da jeg hang mye med, så det For ble jo... det var jo en faktisk greie at man var imot den andre. Eller, ja, fordi... Ikke direkte, men Nei, det var det en var bare så forskjellig da, fordi og jeg skjønte ikke hvorfor de norske oppførte seg sånn de var, fordi de har sin egen kulturgreie, og Pakistan har sin egen kulturgreie. Jeg snakket jo kantonesisk hjemme, ikke sant? Så jeg betraktet meg veldig mye mer ikke norsk for alle andre, men så på annen sted så vil jeg på en måte være norsk da. Ikke sant? Så det tror jeg var dilemma for veldig mange av oss som vokste opp i den perioden, at vi hjemme var veldig det som var språket til våre foreldre, og så ute så prøvde vi å bli mer lik majoriteten. Jeg fikk nesten ikke lov å snakke norsk hjemme. Jeg snakker alltid kantonesisk. Kantonesisk hjemme. Alltid. Det har vært en fordel, kanskje? Jeg tror det. Jeg kjenner jo mange i min alder da, nå, som ikke har snakket hjemmespråk, eller sitt språk hjemme, som vi da ikke snakker så bra, eller ikke snakker helt tatt, nesten. Sitt språk. Vietnamesere, blant annet også. Så er ikke det litt rart? Det er rart, det er det. Ikke sant? Jeg opplever det også som litt rart. Det er særlig folk som er på i vår alder, som ikke kan morsmålet bra, så blir det litt sånn, hva er det som har skjedd her? Det er jo foreldrene, ikke sant? Det er jo foreldrene. Selvfølgelig, men jeg bare synes det, ikke noe shade mot folk, men det er litt sånn... Men du som barn kan liksom ikke velge det. Det er sånn, du blir jo bare tredd opp på deg. Så det var litt tøft til tider, men du følte deg som en outsider, og jeg leste en artikkel din for VG her om dagen, jeg må si at den gjorde litt vondt å lese, men samtidig var det ekstremt mye som var gjenkjennbart. Og der beskriver du at når du kommer til videregående, da begynner du på en måte å finne din formplass, og... Man prøver også, det er sånn, først er det på barneskolen, for min del så var jeg sånn mye mobba, ikke sant? Og så før man får en liten reset når man begynner på ungdomsskolen på Lillestrøm. Da skal du møte de andre siden av andre folka på andre siden, og så da må du tøffe deg og være litt sånn kul og gå på Gin TV og kjøpe deg en Chicago Bulls hoodie og bruke litt penger og sånn, ikke sant? Og så jeg begynte å liksom tagge litt og gjøre litt sånn eksperimentelle ting. Men det ble liksom ikke... Fase. Ja, det er en fase. Det begynner å røyke, og liksom, når det er hvor gammel man er. Liksom, man prøver å tøffe seg, liksom, eksperimentere med ting. Standardsymbolene som var, tenker jeg, for å vise at man var en del av gjengen, crewet, hva det måtte være. Ja, var med de kule gutta. Og så kom det en eller annen tidspunkt liksom, på slutten av ungdomsskolen, og bare faen, faren min har alltid kjøpt mye tech, ikke mye tech, men liksom, mye PC-er til meg, og liksom, få meg til å leke med ting, da. Bare TV-spill og eksperimentere og jobbe sånn. Så slutten av ungdomsskolen så tenker jeg, faen, var en kompis av meg, så han skatet mye, tagget mye, som var liksom i de kule gutta, men han kom til meg med en bunke med, jeg tror det var 40 disketter av Photoshop. Så kom han til meg med det, bare faen, hva er det her for noe? Du må installere det her, jeg tok liksom flere timer å installere og mekke og sånn. Ja, for det var hele Photoshop. Det var jo piratkopiert, ikke sant, på den tida. Så da etter det så fant jeg på, oi, gøy. Det var sånn, du kan lage masse stæsj, liksom mye greier, og da begynner jeg bare å sitte inne mye etter den perioden. Så da var det sånn, på en måte, komme litt vekk fra det miljøet prøvde jeg å være i, da. Og da fant jeg på en måte min egen boble. Og da fikk jeg litt andre venner da jeg begynte på videregående, og da liksom gikk jeg litt annen retning, da, tenker jeg.
Tror du altså det at du begynte å komme inn der, for det blir vel kanskje starten på dette her med kreativitet og design, ikke Ja, sant? for design. Jeg har alltid likt å tegne da jeg var liten. Faren min tegnet mye, han tegner fortsatt veldig mye. Maler, så vi har alltid vært kreativ på en måte. Ja. Men jeg visste ikke, men det var der jeg skulle bruke visste jeg skulle bruke min energi på den tech- og datasiden. Så det ble en kombinasjon på en måte av Ja. begge deler, så du fikk jo begge deler, virker det som fra far, da, Ja, at absolutt. både tech-biten og Ja. den kunstneriske biten. Det er jo nysgjerrigheten, da, man og vil være, og tenke nytt. Hvordan kan man kombinere ting på andre måter? Ta noe som ikke er relevant, og gjøre det relevant. Lage noe som folk ikke har sett før. Tenke nytt. Remixe ting. Ikke sant? Så det er sånn noe man gjør, som jeg gjør fortsatt i dag, egentlig. Så det, jeg tenker, du var jo en pioner til og med i forhold til det å sitte inne. Jeg fikk som Fikk du mye moren min bare, pes du da, må og komme du må deg komme ut, deg liksom. ut? Ja. Jeg spilte mye basket på Skansen, sånn, da. Det var sånn Ja. og dødball Ja. på bakås med pakistanere. Ja. Det funket greit, eller? Det var gøy. Men så måtte de hjem og spise, så måtte de spiste så jævlig tidlig på Hva den var tiden. tidlig for Det var noe? sånn 4-5-ish. Å ja. For vi, alle, vel ikke, kinesere, vi spiser sånn 6-7-tida. Ja. Mens de norske og pakistanere, de måtte liksom gå hjem som 5, da. Det er Et eller annet det er litt interessant at du sier det, for det varierer så veldig fra Ja. familie til familie, da, for det Ikke kommer litt an på når det var veldig avhengig av når pappa ikke var sant, ferdig med skiftet sitt. Ja. Enten han kjører taxi, buss eller driver egen bedrift. Så for eksempel hjemme hos oss så var det ikke middag før type 7-7:30. Ja, ikke sant. Det er nærme det vi gjør. Og før det så var det jo alltid sånn at for dette her går jo veldig på hvordan man gjør ting i Pakistan. De står jo opp veldig tidlig, for det er varmt. Du har en ganske heavy brunch, og så sover folk Ikke sant? om sommeren, for eksempel. Ja. Og så er det en middag type 6-7-ish, og så er det light snacks på kvelden. Så det er jo litt mer riktig i forhold til Asian time frame, tenker jeg da. Ja. Men ja, jeg tror det kom veldig mye av skiftene til pappa. Men du har vært involvert i flere gründerprosjekter. Det er både innen mat, som jeg nevnte tidligere, det er alkohol, det er teknologi, det er design. Hva som har vært den største drivkraften din bak entreprenørskapsånden din, og hvilken erfaringer føler du har vært de mest verdifulle? Jeg har jo egentlig aldri vært ansatt før. Utenom da jeg ansatte meg selv i mitt eget byrå. Fulltidsansatt har jeg aldri vært. Jeg har vært deltidsansatt hos hotellet til moren min, eller sånn da hun var kjøkkensjef på Rikka Holberg for 100 år siden, da jeg var 16. Det var det eneste jeg var liksom da deltidsansatt, da. Det var faktisk ikke sommerjobb, det var deltidsjobb. Jeg jobbet nesten annenhver helg. Hele året. Og da fikk jeg sånn 98 kroner timen. Det var dritbra den dagen. Ja, da var det vel sikkert bra. Men så jeg tenker faen, nei, jeg vet ikke. Jeg har bare lyst til å gjøre min egen greie. Egne oppgaver, finne på nye ting selv. Være som alle vil, være sin egen sjef, egentlig. Hva betyr det? Du bestemmer når du vil jobbe, hva du jobber med, hvor mye du vil jobbe. Så hvis alle, som vi sier til han, i sin norsk samfunn, det går treit der. Ting går treit i Norge, synes jeg. Hvordan da? Beslutninger tas veldig treit. Det må gå gjennom masse folk. Svare på en e-post går treit å få svar tilbake. Det er ikke snappen, ikke sant? Det er kontra Sverige, da, eller Danmark. Mye kjappere. Ting må bare gå mye raskere. Da tenker jeg liksom, hvis alle går, da, eller alle kryper, og du løper, så vil du komme mye lengre. Og løpe lenge. På det Fordi utholdenheten din blir annerledes. Ja, og jeg tror også den motivasjonen og altså villighet og sulten er annerledes også. Men nå jobber jeg kanskje ikke så veldig mye som før. Da jeg var yngre, 20 år, da jobbet jeg sånn til 2-3 på natta, og står opp klokken 8 igjen, liksom.
Og det går helt fint, og jeg var på fylla og festa opp på tillegg. Mm. Nå kan ikke jeg det, men jeg vil jo tro at jeg jobber smartere nå, ikke sant? Du trenger ikke, det er ikke å jobbe mest egentlig, det er å jobbe smart. Og produsere best resultater på minst mulig tid. Og derav da bruke AI, hvordan kan du bruke AI og tech til å oppnå det og hjelpe deg til å gjøre det? Gjør du mye gjennom ikke bare AI, men andre folk i dag enn hva du gjorde tidligere, hvor du selv utførte mange av oppgavene? Er du i en sånn posisjon i dag at du kan få andre til å utføre, eller? Ja, nei. Jeg drev mitt eget byrå, digitalbyrå, som heter Oslo Digital, fra 2019 til 2022, 3 år. Så vi gikk jo konk da, på slutten. Vi var vel 10 stykk fulltid. Ja vel. Og det var jo vanskelig, markedet var vanskelig. Vi tok et valg med å se om vi kunne snu skuta. Vi permitterte ingen vi bare kjørte på, men de klarte ikke, så vi måtte jo legge ned. Og det var tøft å komme. Jeg og min businesspartner, vi var på tinghuset, og så vi erklærte konkurs, begjært konkurs, og så gikk vi bare tilbake til kontoret, nå må vi stenge sjappa, liksom. Ja. De hadde en notion av det, men de visste ikke at det var så gærent. Som det Ja, ble. så de måtte bare gå på dagen. Noen jobbet fortsatt med ting. Alle må ta av seg alle måtte legge fra seg eiendeler Ja. som var fra bedriftens, da. Fordi det var jo bobestyret som tok over. Så hvis de tok med laptopen hjem, så ville de bli politianmeldt. Var en greie av det. Det var sånn, ja. Så det var en ganske dårlig stemning, men jeg lærte masse av det. Og det ble også en på slutten av at det ble litt for mye admin med folk. At jeg på en måte de 3 årene drepte litt av kreativiteten min. Ja, fordi du må gjøre helt andre ting enn det å skape. Ja, og du har helt andre forventninger, du har ansatte, du har andre prioriteringer. Det er salg, det er ok, hver dag så må du få nok de 100 000 i lønn, ikke sant, for å få brødfø teamet ditt. Og det var hardt i de 3 årene. Så hvor viktig var det, og var det første selskapet ditt som ble begjært konkurs? Nei, det er mange selskap. Begjært konkurs, mange andre selskap som vi bare la ned, da. Det har vi. Men den opplevelsen her, var det er første gang, absolutt. Var det viktig å oppleve det, tenker du? Ja. Hvorfor det? Det er uansett hva man opplever, på godt og vondt, det er jo en experience mer, kunnskap som du tar med videre. Det er masse ting jeg skulle ha gjort forskjellig, annerledes, hvis jeg hadde det kunnskapen nå, da. Da kunne jeg gjort det mye annerledes. Men tilbake til kreativiteten, så nå etter 2022 så gikk jeg ikke tilbake til å være konsulent alene og jobbe. For jeg tror virkelig, når vi går mot den verden vi er nå i, at en ting er jo personal brands er viktig, og så er det den teknologien man lager er viktig. Folk vil kjøpe teknologi av deg hvis du har på en måte si OpenAI, Twitter og alle de greiene, ikke sant? Det er den teknologien, og så er det personal brands. Men å lage og bygge store bedrifter fra bånn er helt annet, det krever seg helt andre ting, bare. Okay. Så jeg valgte bare at nå har jeg lyst til å jobbe med meg selv, egentlig, og bygge meg som et brand. For det er noe jeg eier 100%, og hva om det går dårlig eller galt, det er det på min kappe. Så det er liksom å også gjøre akkurat de tingene jeg har lyst til å gjøre, og være kreativ. Ja, det er det som også får hodet til Edmund til å tikke mer kreativt enn å sitte og ha HR-oppgaver. Ikke sant? Ja, for det kan være ganske tung påkjenning, det også. Det er jo... Nei, vi hadde jo samtaler om sånn, det greiene der, altså, det er jo... Man tenker helt andre ting, da, når man er bedriftseier, selvfølgelig. Tror du den der biten med altså både personal brands og bruken av AI på en måte gjør det mye mer, et ord som de bruker rundt det, demokratiseringen av data eller IT, at
folk som kanskje tidligere ikke har hatt muligheten da, til å kunne 100%. produsere, lage noe. 100%. Og da tenker jeg veldig på land som man kanskje forbinder med det globale sør, eller andre steder. Har noe... Vet du hvilken land som bruker mest ChatGPT om dagen nå? Den som surger. Altså den som Nei, jeg vet ikke. vokser raskest, det India. Det er det. De har vokst utrolig, Ja, altså det siste halve året. De en størst bruker der, nesten da. Så hvordan det vil påvirke hele klimaet på outsourcing, digitale i verden, det helt sykt. Det jo så mange som bruker det der nå. Jeg synes det virker veldig spennende, fordi det kappløpet der virker som du har India, du har Kina som veldig tungt investert, så har alle disse landene også sine satellittstater. Nå var jo Trump i Midtøsten, skal pumpe inn masse penger der. Så vi ser jo et tektonisk skifte da, hele veien mot Midtøsten og Asia. Hvordan tror du det vil påvirke europeiske land da, og Vesten generelt? Men det har jo på en måte påvirket, for i Europa og EU så det jo vi har jo helt andre krav, ikke sant, på AI-acten og alle de greiene, og Norge følger jo det. Så mange av de nye teknologiene som kommer fra USA blir ikke tilgjengelig vanligvis i Europa. Nei. For eksempel, var det ikke om du hørte den nye videogeneratoren fra OpenAI, fra Google, som heter VO3. Ja. Den ble lansert 2 uker siden. Den ikke tilgjengelig i Norge. Eller Europa, fordi den litt for, jeg tror det litt på alt fra GDPR-løsninger og reguleringer og alle de greiene der. For det sånn regulering og det ikke kjapt nok til å oppdateres til å fungere i Europa. Så, og da ligger man litt sånn, og andre tekst selvfølgelig da, så det ligger jo litt bak, fordi vi sier at med VO3 så kan du lage da en 8 sekunders klipp bare ved hjelp av tekstinstruksjoner, og super realistisk med dialog da. Så hvem som helst kan komme og skrive en ting, og så får den en ganske bra video ut. Har ikke du lagd det med talkshow-greier? Jeg holdt på å si T-1000 fra Terminator, Android eller robot. Det jo ekstremt detaljert. Ja, så se for deg alle de selskapene, markedsføringsselskapene, brandsene, som har tilgjengelig der i USA, kontra det de ikke har i Europa da. Så vi kommer til å ligge litt bak, ikke sant? Og så det man sier at da venter vi egentlig bare det kinesiske modellen skal komme, for den åpen for alle. Og da piggybacker man den. Ikke sant? Og da blir det på en liten skift på det da, etter hvert. At man går til kinesiske modeller, fordi det bare mer tilgjengelig, egentlig. For det jo tilgjengelighet man vil ha. Og det var jo, når DeepSeek kom, så var jo det også et ekstremt sjokk i hele markedet. Det var det. Og så jo alt, source-koden og alt var ikke fritt tilgjengelig, og så ja, og det var jo også trent på OpenAI sine modeller, så det var... ja, ikke sant? Fått til en pris som var helt hinsides lav i forhold til hva de var estimert da, på de amerikanske selskapene. Så det det en sinnssykt teknologikappløp som skjer nå, og det ingen som tør å predikte hva som skjer om et halvt år eller 3 måneder. Det ingen som vet. Ja, fordi det som slår meg hele tiden at du sier at dette ferskvare. Ja. Ikke sant? Ja. Og det du kanskje drev med for 3 måneder siden, det jo obsolet i dag, det ikke det? Ja, jo, da du var på Cinema Synthetica 2 uker siden, en uke siden. En uke siden. Og de filmer ble laget 2 uker før det, de jo obsolet nå. Ja. Når jeg ser på dem nå, mine film og andre film, det jo gammel tech, ikke sant? Ja. Og fordi man vet hva man kan lage i dag, så ser man det som gammel tech. Ja, på 14 dager. Ja. Det syk utvikling. Og den hastigheten. Ja, og det eksponentielt, ikke sant? Altså, det går bare raskere. Hva det som gjør at den hastigheten øker? Det mer prosessorkraft? Ja. Så det som at når du genererer en video, si at du prompter, du legger en tilskriven tekst, en instruks, inn på et program, og så skal den generere en video.
hvor bra den kvaliteten av den videoen avhenger kun av en ting, det prosessorkraft. Mm. Jo mer GPU, grafikkort du slenger inn, jo bedre blir det egentlig bare. Ja. Og så må du bare fine-tune modellen til å kunne levere på det nivået. Men bottlenecken fortsatt bare mer prosessorkraft det jo bedre blir videoen. Og vi ser det en kurve som en hockeystick, liksom, akkurat nå. Og det derfor Trump også, de lager disse serverparkene i Midtøsten, ikke sant? Ja. Og så tenker jeg det også forklarer kanskje sånn litt sånn underliggende en del av disse geopolitiske konfliktene vi også ser. Vis-à-vis enten det Taiwan, eller det å flytte produksjonen fra et land til et annet land. Hvor USA plutselig nå også har blitt veldig interessert i å gjøre en business i Midtøsten på en helt annen måte enn kanskje hva som var tidligere. Fordi jeg tenker, i Midtøsten så det de facto Tel Aviv som har vært Silicon Valley og administratoren for Silicon Valley i USA også. Så det at vi ser det skiftet nå, det synes jeg veldig, det utrolig spennende. Og litt skummelt også. Det det. Og du har jo, som du vet, alle forskjellige språkmodeller har jo forskjellige bias, ikke sant? Ja. Så du har jo, hvis du alt fra Claude, eller fra Grok, som X sin, eller OpenAI sin ChatGPT, eller DeepSeek, du får jo, på noen spørsmål så får du ikke samme svar, ikke sant? Nei. For igjen, alt det her jo fortsatt trent på data som laget av mennesker, og så det jo trent av mennesker, ikke sant? Så du vil jo få en helt annen svar på ting, og da kan du liksom, hvordan kan du liksom kontrollere den biasen til din fordel, da, hvis du i Kina, eller hvis du i Amerika? Tror du det kommer til å endre seg på et eller annet tidspunkt? At vi kommer jeg tror ikke det. Nei, jeg tror ikke det. Det vil alltid være... det vil alltid være en bias uansett, men jeg tror at så lenge, etter hvert så vil man kunne lære seg disse biasene, at man velger da. Det har jo Apple sagt om i fjor, at man kan installere forskjellige språkmodeller på din iPhone, og så kan du velge hvilken du vil bruke for å gjøre en certain oppgave. Ja. Så da bypasser du på en måte de biasene som ligger der? Ja, men hva bias da? Det jo alltid noe... Det kan være for eksempel sånn som når en eller annen random fyr sier da, du må ikke bruke DeepSeek da, for det kineser, og så tenker jeg, vet du, I don't care. Jeg har ikke noe problem med veldig mye av det som skjer der borte, og jeg spør ikke om de tingene, og jeg tenker, ja, men de samler data. Ok, rett etter 9/11 så ble det veldig mye data samlet om x antall muslimer over hele verden fra NSA. Og vet du hva svaret pleide å være fra folk da? Jeg har ikke noe å skjule. Så hens, ikke heller. Jeg har ikke noe å skjule, Hvem så gidder å hacke deg, liksom? Hvem faen du? Det ingen som gidder å hacke meg, så det noen problemer. Jeg bare gir all dataen ut. Men det som var biasen vel egentlig å ikke si det som skjedde med ABB da, for eksempel, ikke sant? Hvem var han? Liksom, var han en X-person eller Y-person? Så det den type biasen. Ja, riktig. Politisk. Ja. Og det også en veldig viktig del av den biten vi ser i dag, at jeg tenker de gamle ideologiene og måten å styre verden på, den under endring. Ja, 100%. Og det vil nok påvirke disse modellene også. Hvor selvfølgelig noen land vil jo at det de gjør det helt innenfor. Hvordan klarer du å kombinere alt dette her da? Altså alle disse prosjektene... Jeg gjør ikke det, jeg klarer ikke å kombinere egentlig. For å få høre hvordan... Altså du har jo så mange baller i lufta, hvordan klarer du å liksom vite hva du skal... Hvordan balanserer du det? Jeg skulle ønske jeg hadde en veldig sånn strukturert plan på hvordan jeg gjør det, jeg har dessverre ikke det. Jeg gjør jo litt sånn ad hoc, og derfor mange av mine kunder også kjeft på meg. Så, men jeg prøver så godt jeg kan, og jeg har også sagt det var en periode jeg bare sier ja til alt egentlig, fordi det egentlig bare min natur da, fordi som freelance så vet du aldri hva som skjer neste måned. Jeg har vært freelance i 20 år. Jeg vet aldri hvor mye hvor mange kunder som kommer inn neste måned. Hvor mye penger som kommer inn neste måned. Så jeg pleier bare å si ja til alt egentlig. Men når alderen nærmer seg det nå, så tenker jeg sånn, jo mer du sier ja, jo kvaliteten vil jo gå ned, fordi du har bare mindre tid til alt egentlig. Og det du produserer. Ja, ikke sant.
Så jeg har sagt mye nei nå, siste halvåret, siste 3 månedene, til prosjekter. Jeg får stadig forespørsel på XYZ, så har jeg sagt mye nei til. Så det tror jeg sånn hjelper. Så jeg har litt sånn en knippe prosjekter som jeg på en måte fokuserer veldig på, da. Som veldig gøy. Fordi de gir en inntekt, eller fordi det Både interesserer deg? både og. Akkurat nå så det mye mer at det gir meg interessant arbeid enn inntekt, som jeg synes gøy. Og det liksom mer jeg dør litt inni meg hvis jeg har bare jobber med kjedelige oppgaver, selv om det bra betalte. Ja. Så det Så business and pleasure blir liksom ikke bedre enn dette her, at du Ja. får litt av begge verdener. Og i og med at jeg jobber at det heter ikke cutting edge, heter bleeding edge, liksom. Det enda bedre enn cutting edge. Det så nærme, da. Du kan klare helt nye ting du bruker. At for meg så må jeg liksom følge med, og det liksom det på en måte blitt jobben min å følge med og være oppdatert, slik at jeg kan gå på konferanser, jeg kan holde foredrag, men også produsere. Og det hjelper også da meg å bygge personlig brand, ikke sant, og bruke de siste tingene, eksperimentere med de siste tingene hele tida. Og det liksom, det føler jeg at det har gått ganske greit siste året, da. Og bare prøve nye ting, egentlig. Så du begynner å få en liten balanse på det. Nei. Har det vært deilig å lære seg å si nei? Ja, det har det. Det har det. Det har det absolutt. Påvirker det deg i forhold til din egen livskvalitet også, tenker du? Det litt ledende spørsmål, egentlig, men Ja, selvfølgelig. Jeg har jo trent mindre siste årene, fordi det har bare vært så mye jobb, egentlig. Og det får jeg sånn dårlig samvittighet for meg selv. Og så tenker jeg det litt som du sier, at man kommer i en viss alder hvor det liksom deilig å kunne gjøre ingenting. Ja, ikke sant? Ja, 100%. Sitte og se ut i lufta, egentlig, uten å... Og det hjelper med og jeg bare tenker at når du sier livskvalitet, det balanse i livet. Det hjelper ikke at du jobber 20 timer i 3 måneder. De siste ene måneden kvaliteten av jobben blir dårlig. Det ræva, liksom, for du klarer ikke å konsentrere deg. Du klarer ikke. Og det vi bare, ok, hvis det bare sånn maskinell jobb, selvfølgelig, det jo en annen ting, men hvis du skal bruke kreativitet, hvis du skal bruke hjernen din til å gjøre noe, så vil hjernen din bare prøve å fungere, finne den letteste veien til målet, ikke sant? Hver gang. Og derfor det jævlig viktig å få den work balance life-greia, og se ut der, ikke gjøre noe, bare se på trafikken, egentlig. Folk, og da kommer vi tilbake til Svanen. Ja. Fordi Svanen cocktailbar vi jo nå 74. best i verden i cocktailbar. Ok. Så vi har vunnet masse priser. Grunnen jeg med jeg var egentlig stamgjest der en periode, fra det åpnet. Når jeg var slitne møter, og så bare går jeg, for det så jævlig tilgjengelig, eller litt for tilgjengelig, egentlig, midt på kaia, og så drar jeg innom, og så tar jeg bare en liten drink, og så stikker jeg hjem. Og så etter hvert så jeg kanskje der 2-3 ganger i uka, da. Ikke på fylla, liksom. Nei, man tar en drink, kanskje, eller slakker av, eller møter folk. For du vil etter hvert å møte folk. Ikke sant? Snakke med bartenderen, og så bare får man en connection. Så etter hvert så ble jeg skilt, og jeg solgte en leilighet, så fikk jeg litt kapital inn, og så ringte jeg sjefen som var der, Yunus, og sa du, det høres gøy ut å eie bar, liksom. Skjønner du noen steder som jeg kan spytte litt penger og eie, liksom? Så sa han nei, jeg vet ingenting. Og så ringte han meg 3 dager senere, kan ikke du kjøpe litt av oss da? Eller av han, egentlig. Så kom jeg inn, kjøpte meg en liten andel av han. Så da var det selvfølgelig, det favorittbaren min, favorittstedet mitt, og da har jeg Han var smart da, han visste at han trengte penger. Den første gangen du ringte, men han tenkte jeg skulle gjøre deg enda mer. Ja, hørte du det? Å komme seg dit, føler jeg kan koble helt av. Ja. Fordi jeg snakker med folk som helt andre sted av det jeg driver med, da. Men fortsatt jævlig kreativ, jævlig stå-på-vilje, de gjør det for lidenskap. De bartendere, ok, vi kaller dem bartendere, men det jo mixologist de blir kalt da. Så en gang til. Mixologist. Mixologist. Ja. Mixologist. Så selvfølgelig, du har jo bartendering, altså
blande drinkene da, det en ting. Servicen, hvordan du skal opptre foran folk, hvordan du skal få folk til å føle seg velkommen, hvilken greie du skal, og så det mersalg selvfølgelig, da, hvordan skal du selge for å få, uten å være for pushy, Ja. all den praktiske rydding, vasking, all det greia der, men det de liker best jo selvfølgelig å være kreativ og lage drinker, ikke sant? Og da lager dere egne, Vi så lager- dere komponerer Ja, egne ja, drinker? ja. Ja, ok. De filtrerer, vi har lab der nede. Åja, såpass. Ja, de lager masse kule, vi har fått masse... Se for meg sånn Dexter's Laboratory. Ja, det litt sånn, det litt sånn. Ja. Og så det som, en ting å være kreativ og være superkreativ og lage kule drinker, men også må det være passe til konseptet Svanen, men også det økonomiske, ikke sant? At du veldig ikke at du lager verdens deiligste drink, og det koster så mye, og vi ikke har marginer til å tjene penger på, ikke sant? Ja. Så det liksom, all det balansen der, da. Jeg har aldri klart det, tenker jeg. Og så jeg blir inspirert av dem, og de gjør for lidenskap. De teller ikke verdens beste penger, liksom. Men de Men det passion. Det passion, og vi har ikke jeg jo egentlig bare der og drikker egentlig for det meste, men jeg hjelper litt til med marketing og liksom, og bilder og det verste. Men jeg blir jo jævlig inspirert av å være der og lære egentlig, og det kunne vært egentlig hva som helst egentlig også, men å bare gjøre det og være sammen med noen som veldig lidenskapelig i det de gjør, hva enn det kan være deg, det kan være han, og lære, og hva kan jeg lære av deg som person, et helt annet felt, og hvordan kan jeg tilbringe det du gjør i ditt arbeid, i mitt arbeid. Jeg tror det veldig viktig å ha den variasjonen av mennesker rundt seg, spesielt de som kreative. Det der med, du gjennomsnittet av de 5 vennene dine, den har veldig mye å si, tror jeg også. Det ikke alltid man kan velge ut en del venner, men jeg tror det å møte forskjellige mennesker i forskjellige miljøer som jobber med sin passion, det gjør deg mye mer standheftig å stå på innenfor det du driver med selv. Og så det jævlig gøy da, å utvide nettverket sitt til å liksom, altså, når vi to var invitert på Cinema Synthetica, vi satt der liksom, han sier til meg, det bare nordmenn her, jo. Det det. Og så sier jeg, ja, det det. Bare act normal. Men det var jo utrolig gøy. Ja. Ikke sant? Og da ser du at det veldig mye kreative mennesker som der, og ok, så dette også en verden. Ja, 100%. Ikke sant? Og så var det gøy å se deg der, kontra, så du var jo veldig god når du var her på Alna Gründerhub, men det å se deg i ditt rette element, for du sier at du en introvert person, men jeg kunne ikke hatt sett at du var det når du sto på scenen. Jeg kan presse meg selv, for jeg vet at det viktig å presse meg selv til å gjøre nye ting, egentlig. Og komme meg ut av skallet. Og det bare gjør deg, ja, jeg kommer ikke bedre person, men altså, du vokser som person. Da. Ja, fordi du utfordrer det satte. Ja. Veksten kommer jo når du gjør det som ubehagelig. Ja, det akkurat det. Og kreativitet, ikke minst. Det å bryte kreativitet handler om å bryte mønstre du i. Og komme deg ut av mønstre, og blande forskjellige ting. Og ja, bare ta noe fra bartending inn til AI, da. Hva blir det? Ta en drink derfra og gjøre det om i sånn. Ja. Og det jo kreativitet. Og jeg tror det veldig mange som bommer på det, og ender opp med å prokrastinere, egentlig. Ja, hvor de ikke krysser disse grensene. Ja. Så, men du jobber for det meste alene? Eller har du team? Jeg har jo faste samarbeidspartnere som jeg jobber med, alt fra civilproduksjon, som en del av Video Village. Og da har jeg Chris, som jeg jobber mye med, og han var jo en del av byrået som jeg hadde før. For da vi la det ned, så hadde vi fortsatt en del kunder, og da flyttet vi bare kundene over til et nytt selskap for å fortsette å serve dem. Ja. Vi gjorde masse for Mira-senteret, for Fakra. Vi gjorde vel i hvert fall 10 episoder for henne, før hun ble syk. Så ja. Det også en veldig spennende person, både henne og broren hennes. Ja.
Jeg vil jo nesten si at de den der glemte generasjonen blant norskpakistanere. Fordi Absolutt. de var unge på 70-tallet, og de gjorde ting som var helt nytt i forhold til både det kreative innenfor TV, media, være politisk aktive. Veldig. Så, Og som kvinne. som en kvinne, ikke minst. Vet du hva? Jeg drar og så noen gamle footage av henne, helt random egentlig, at det kommer opp nå, fra 70-tallet. Jeg husker ikke hva programmet het. Jeg elsker å dukke litt inn i arkivet til NRK, det mye gammelt snacks du finner der. Men hun var jo veldig ung dame der, og det veldig gøy å se at det har alltid vært en del mennesker som har kjempet for communityen. Og så tror jeg i dag vi glemmer litt grann at den innvandringen startet for veldig lenge siden, og det prøver jeg å pushe hele tiden. Man tar det for gitt om dagen nå. At vi har jo liksom alltid vært her. Alltid vært her, alt fint og flott, og hvorfor vil du ikke akseptere oss, liksom? En debatt som går nå er jo at det veldig mange barn av innvandrerbakgrunn som ikke føler at de akseptert som nordmenn, eller har lyst til å flytte ut. Men så tenker jeg, den diskusjonen har jo alltid eksistert. Det har det. Det er jo ikke noe nytt. Det er ikke noe nytt. Det er ikke det. Ikke sant? Det er bare det at det er noen som har klart å sette ord på det. Men jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har tenkt at søren, hva om vi bare flytter tilbake da? Eller til Shenzhen, som jeg sa til deg. Det er liksom tilbake til identiteten, da. Jeg føler meg ikke norsk når jeg er i Norge. Aldri følt meg norsk. Men på andre siden har jeg aldri følt meg kinesisk heller når jeg er der. Fordi jeg er ikke oppvokst der. Så jeg sånn limbo mellom to steder da, på en måte. Og så kan man liksom se, ok, er det negativt? Hvordan kan du dra det positivt? Ikke sant? Så i Kina så er det sånn eksotisk. Sånn, where are you from? I'm from Norway. Oh, you don't look like Norwegian. I'm Chinese. Liksom det for dem er det sånn, ikke sant? Så det er sånn, og på bakgrunn av det så er jeg på en mye mer spennende person som en bare lokal kineser, da. Ikke sant? Så jeg har liksom prøvd å utnytte det. Jeg har jo hatt utstillinger, fotoutstillinger i Shanghai, i Nanjing, hoteller, og hadde foredrag på Nasjonalmuseet der, blant annet, for mange år siden. Så jeg sånn, prøver å få meg å bruke identiteten min, da. Og så er jeg tilbake til, jeg hørte du sa fiskeolje, så det er egentlig feil, det er tran, du må si tran. Det er tran? Det er veldig viktig. Okay. Fordi det er forskjell. Tran det er veldig forskjell. Tran er utelukket skreileverolje. Ikke sant? Så det er fordampa skreilever, og så er det utvinnet olje. Fiskeolje, det kan være alt mulig. Det kan være grinda sardiner eller makrellkonsentrat. Okay. Så, som du vet, all konsentrat sånn er masse E-stoffer i. Det er mye av det. Til og med Møllers dobbel, hvis du ser på pakningen, så er det jo konsentrat av makrell og ansjos, faktisk. Ok. Fordi jeg har stått i masse i Singapore og i booth da, og solgt omega-3. Så jeg har en historie. Du er god selger på det. Jeg har litt historie for det her. Fordi den beste omega-3, altså hvis du har proteiner for eksempel da, du vil selvfølgelig ha det mest naturlige proteiner du får, og ikke fra for eksempel proteinpulver, ikke sant, for eksempel. Fordi da kroppen din vil ta imot det substansen mye bedre, og jo mer naturlig det er. Og det er derfor du sier til folk, mye av de omega-3-pillene du gir til barn, ikke gi dem før det er for 3 år. Ja. Det er fordi det er mye konsentrat i det, og de kan bli allergiske for det. Ikke sant, fordøyelsen vil ikke takle det. Ikke sant. Men tranen vår kan du gi til spedbarn. For det er helt naturlig. Vi har Ole Jørgen Arctander, han er vel 78 nå, står opp 5:00 hver dag i skreisesongen, januar til april-mai-ish, tar imot skreilever, damper og filtrerer innen 2 timer. Så du får ikke mer renere enn det, egentlig. Nest beste er å spise fisk 3 ganger i uka, fet fisk, og da er du dekket ditt omega-3-behov. Hvis du ikke gjør det, da må du omega-3-supplement. Det er jo også litt vanskelig å vite da, for det er jo så mye rart i fisken også.
til renhet, holdt jeg på å si. Skrei jo fra Atlanterhavet, altså oppe. Jeg tenker sånn generelt, Ja. sånn fisk 3 ganger i uka. Jo. Fetfisk, det sånn torsk. Ja, Ja, ikke sant? Så Dere selger det i Norge også, eller? Nei, vi selger ikke i Norge. Vi selger Hvordan får jeg tilgang til Vi det? får ikke tilgang til oss. Skaff meg en flaske, da! Men vi selger også masse til Møllers, fordi Møllers han kjøper jo fra langs kysten, hele Ja. Vest-Norge. Så det som var på en måte businessideen, at kompis av meg, businesspartner av meg, han var i Nordland og møtte Ole Jørgen og sa at vi selger masse til Møllers, men vi har også kapasitet til å gjøre andre ting. Ja. Og da selger vi litt av det til Kina, og bøtler det til Kina. Så hvis du skal ha den beste traden nå, jo egentlig den glassflaska, Den grønne. den grønne, uten sitronsmaken. Helt ren. Ja. For da vil kroppen din alltid ta imot det. Det det beste. Det det beste uttrykket. Unngå kapslene. Ja. Det synes jeg også en sånn greie, kapsler, fordi de rådgir deg å ta en spiseskje med flytende, ikke sant? Eller at du tar 2 kapsler. Ja. Hvis du tar 2 kapslene dine, og så tar du ut oljen der, det ikke det ikke lik mengde. Nei. Så vi selger mer, ikke sant? Så vi selger mindre per dose. Ja, men det vekta på den kapselen som nesten drar opp. Ja. Jeg så sist jeg var på apoteket, så var det sånn der de hadde mange forskjellige varianter. Du hadde den normale, Møllers, og så hadde du med den og den smaken. Og så hadde de nå en som var uten oppstøtt. Ok, det har jeg ikke sett. For den gikk visst rett i tarmene, og ikke via magesekken, og tenkte jeg, wow, det jo skikkelig sånn nanoteknologi som ligger i mage. Men altså, jeg synes, fordi olje blir jo harskt over tid, fordi det oksiderer, ikke sant? Så den ferskeste oljen, altså jeg har smakt rett etter dampen, som varm, lunken. Ja. Kjempegodt. Det sånn du steker fisk, ikke sant? Det olje som kommer ut av fisken når du steker. Det ikke bond, den jo god, liksom. Du bruker det fortsatt. Ja. Men selvfølgelig, hvis du legger den over i at det sollys, og den ligger for lenge, da blir oljen harskt, ikke sant? Ja, og da blir det dårlig. Og da blir det for fiskesmaken ekkel. Hvordan branding og marketing det dere har i Kina, da? Og det det som hovedpunktet, fordi vi sammenligner, vi har laget en masse filmer, vi sammenligner på at Ole Jørgen, han har jo hans farfar, eller ja, jeg tror hans farfar også trandamper, da. Okay. Så det generasjons, ikke sant? Akkurat som bøndene i Kina. Ja. Så vi sammenligner med det. Så det familiært, men eksotisk. Alle vet, vi har selvfølgelig norsk flagg på det, alle vet hva Norge masse verdier. Og så nå kommer vi med Sofie, som da, jeg tror det første og yngste kvinnelige trandamper i Norge nå. Ja. Så for hun skal ta over. Eller har tatt over mye, da. Så vi kommer som lærling hos han. Ja. Så det liksom den... De ikke familie? Jo, det familie. Det dattera. Ok, spennende. Det dattera. Så det går jo fortsatt... Ja, og det kjempebra. Det kjempebra. Og vi har et par filmer som snakker om med fiskerne. Altså det sånn, ja, jeg har jo... alt jeg vet å fiske. Faren min gjorde det, farfaren min gjorde det, tittefaren min gjorde det, ikke sant? Så det sånn veldig sånn generasjonsgreie, da. Og da det fordi for å ha master av craften sin, og har bare spredd det til videre generasjoner, og noe som kinesere også setter pris på, da. Ja. Generational hva skal jeg si, videreføring og en kunst, rett og slett. Ja. Har det vært kultur for fiskeolje i Kina tidligere, eller hvordan har den vært? Det jo selvfølgelig, omega-3 generelt har jo vært en greie i hele Asia. Ja. Vært lenge nå. Men når man sier at det fra Norge, så det jo selvfølgelig mye mer kredibilitet. Litt mer tyngde når det norske flagget på det fjord og renthet og hele den brandingen. Ja. Og vi trenger ikke snakke så veldig mye om det, liksom. Nei. Så vi selger det i Mongolia, som ikke har fisk i det hele tatt, ikke sant? Ja. Så de trenger. Vi selger i Mongolia, vi selger i Filippinene, vi selger i Taiwan, faktisk, og i Kina. Så nå så har det vært liksom opp og ned med tanke på norsk-kinesiske situasjonen. Så det har vært litt sånn
når vi eksporterte, så har det vært litt sånn reguleringer som har litt sånn, ja, gått opp og ned. Men nå gjør vi også mye tran for hunder, kjæledyr. Det noe nytt? Det har ikke vært noe nytt, men det har vært, eller siste Eller det 10 årene, så ja, det har brukes vel faktisk på en del hunder her. Ja, det gjør det. Lite øyeblikk bare. Kan du manuelt prøve å se om den lar seg stoppe, eller? Vi har prøvd å få den ned før du kom, skjønner du, men så det litt sånn opp og ned. Den på sitt eget liv, så jeg går an. Men blir lyset forskjellig siden dere har, eller eksponeres det, ja. Det blir litt annerledes. Det tenker vi får bare la det gå. Ja. Men hunde... Altså, men da det sånn at dere... Dette vel ikke noe som har vært brukt til hunder tidligere? Jo. Okay. Det ikke noe vi har funnet på. Det bare at vi pivoter fra markedet mot mennesker til kjæledyr, fordi det mindre saturert, da. Ja. Og at det lettere å få inn pet grade ting enn human grade, egentlig. Så det mer en business decision i forhold til å accesse markedet, eller til å få tilgang til markedet på en litt lettere måte. 100%. Ja. 100%. Smart. Hvis vi går litt tilbake igjen da, til at du har jo holdt på nå i nesten 20 år med design og visuell kommunikasjon. Mange kjenner deg som en av de første her i Norge som virkelig tok i bruk AI, så utifra den researchen jeg har gjort, innenfor kunst og film og den type ting. Hva var det som initially trigget deg til å begynne å eksperimentere med AI? Du har jo svart litt på det, for du var jo nysgjerrig natur, men hva var det som egentlig trigget deg? Jeg vil egentlig bare være forefront på det høres litt cocky ut å si det, men ja, jeg liksom bare leke med ting som folk ikke har lekt med før da, egentlig. Og så studere det, og hvordan kan jeg bruke det i mitt arbeid. Og da jeg for nå kanskje 3,5 år siden, så var det sånn, var ikke nærheten av det som vi snakket om, ikke sant? Av kvalitet da. Men man så på en måte konturene hva det kunne bli. Så bare liksom hvordan det var da, var shit, du skriver en tekst, så får du et bilde liksom, som ligner på noe, for shit, det her var litt sånn genialt. Her skjer det noe. Så selv om det tok jævlig lang tid og kostet veldig mye, og kvaliteten var crap liksom, så var det noe. Men man så litt sånn konturene, men også at jeg jo den notion av at jeg vil si at jeg veldig lat, egentlig. For jeg prøver å finne nye måter å gjøre ting på, som gjør meg mer effektiv, så jeg slipper å gjøre den oppgaven samme hele tiden. Så det litt den samme filosofien som du nevnte i sted, altså work smarter not harder. Så det Og AI nå, så hvordan kan bruke ting som prosesser som du bruker masse tid, og gjentagende prosesser som du bruker masse tid på nå, hvordan kan du bruke AI til å automatisere noe av det? Til å gjøre ting sånn. Men tror du ikke, Edmund, at det gjør at man ender opp med å bruke mye mer tid egentlig nå, selv om det gjør ting raskere, fordi du får så mange ideer nå? Ja, og det gjør det. Du kjører på med så mange ting samtidig. Det gjør det, absolutt. 100%. Men reisen jo, altså det man lærer jo reisen. Så jeg lærer masse av å lære å lage dette. Nå lagde jeg sånn, jeg vet ikke om jeg sa det på grunnløpet, men jeg lagde jo masse programmer selv. Liksom bare, nå kan du vibe-code, ikke sant? Jeg mener at du kan snakke til en språkmodell, skrive til en språkmodell, hva du skal ha, hvis du skal ha et program da, til å gjøre en veldig spesifikk oppgave. Kan man skrive inn, og så bare, jeg vil ha et program som gjør XYZ, så vil programmet komme ut og gjøre det XYZ. Så det jeg gjorde nå å lage et det prosesser du snakker om nå, ikke sant? Ja. Jeg trengte en applikasjon som bare timeførte mine prosjekter, egentlig. Fordi det jeg ser av tjenester der ute, det store programmer, det masse funksjoner jeg ikke trenger, det så innviklet. Tungt. Og koster penger. Så jeg trenger egentlig bare et program, start-stopp, svær knapp, legge inn prosjekter, slette prosjekter, og hvert prosjekt har en timespris. Og da gikk jeg inn noe som heter bolt.new, og så chattet jeg med den. Du, jeg ville ha et sånn program. Etter time, halvannen, så fikk jeg det programmet. Det helt rått.
Og det var til meg. Og jeg kunne solgt det programmet selvfølgelig videre, men jeg tenkte, for meg var det bare å eksperimentere hvordan jeg kan bare løse mitt eget problem, da. Og det tror jeg er sånn at det vil nå, vi ser en trend av det nå fremover, at store bedrifter, eller small medium bedrifter, da, SMB-er, vil nå ikke bruke så masse penger og ressurser på store Selskap. på program som de ikke bruker. Litt mye av. For jeg tenker det er litt interessant det du sier der nå, fordi du trengte 3, 4 eller 5 ting da, som var relevant for deg. Og vi har bedriften som skal pushe alt dette her, og det er corporate, og det er this og that, og det er overheads, og det er lokalleier og så videre, så pusher de på deg en eller annen svær løsning som ut av boksen egentlig ikke fungerer, før du betaler enda mer penger for å få den customized. Og så er det reoccurring invoicing hver måned, og bla bla bla, og ingenting fungerer, egentlig. Men du er digitalisert. Ikke sant? Og nå må det være AI-enablet, ikke sant, også I tillegg så kommer det som enda en sånn der buzzord som kommer inn. Men det da er vi tilbake til dette her med å demokratisere ting mye mer for, la oss si, SMB-markedet da, hvor marginene begynner å bli trange og tette. Så det er litt sånn kjipt da, for da kan man ikke selge så veldig mye til dem heller. Men da gjelder det å være god på prompting da, og det å ha de sånn som du sier, altså den beste businessen er jo når du løser et problem. Og når du løser ditt eget problem, så er jo det salgbart. Ja, det er sikkert noen der ute som også har samme problem. Sikkert 1000 andre som har akkurat den samme utfordringen. 100%. Det er faen meg helt rått, ass. Ja, du har jo jobbet med alt som er av kjente navn her også, som jeg fikk opp. Det var alt fra Karpe til Madcon, du har vært med på store filmkonkurranser, du genererer virtuelle modeller og karakterer via AI, og vi skjønner jo at du er ganske rå på dette her nå, men hvordan tror du kunstnere og andre innenfor kreative i fremtiden må forholde seg til AI? Blir det et must, eller er det mange som prøver å unngå? Hvordan opplever du og reader du markedet det? Det er vanskelig å si. Kunstnere er jo egentlig egen breed, egentlig. Mens designere, altså hvis du er designer, en designer skal jo løse et problem for en kunde, og om det er å selge flere potetgull, eller selge flere whatnot. Og da må du forholde deg til budsjett, du må forholde deg til å levere resultater, og da må du selvfølgelig forholde deg til AI. Det er ikke noe snakk om. Det er jo, du får så mye. Hva det du sa da der, er jo fra en user research via AI. Ja, jeg fortalte til det. Så hvor mye tid hadde du brukt hvis du skulle gjort det manuelt, ikke sant? Så det er jo et helt annet opplegg. Så jeg tror alle bedriftseiere kommer til å, når de ansetter, så ser det, hvordan bruker du AI i dag? Ikke sant? Og hvis du ikke gjør det, og han gjør det da, ikke sant? Så selvfølgelig har han mye mer advantage enn deg. Men også, så er det selvfølgelig, hvis 10 av dem også bruker AI, hvem er det som bruker AI best? Hvilke verktøy bruker de? Hva er prosessen? Aligner det prosessen der med vårt selskap? Mens på kunstfronten ser vi jo mye digitale installasjoner som er morsomme å se på og innovative. Men det er jo, det er vanskelig å si kunst som et generelt begrep, det er jo vanskelig, men jeg tror det er sånn... Alt fra musikk til film til det kommer jo inn i art på en måte, gjør det ikke det? Så hvis vi utvider det begrepet, for jeg tenker hvis det er bare en kunstner som alltid har malt, jeg tror ikke han eller hun har så veldig lyst til å... Men du vet jo aldri, det kan jo hende at det er et supplement, ikke sant? Ja, og det er liksom det jeg er tilbake til, fordi jeg har lyst til å gjøre med filmer nå, egentlig. Nå fremover. Og det synes jeg at jeg må... For jeg kan jo det med tech, det er vel ganske greit, og så jeg kan kanskje ikke så veldig mye om filmskaping som kunst, da, i sitt veldig core-format. Og da har jeg liksom tenkt, ok, hvordan kan jeg lære meg mer av det? Så det har jeg liksom lyst til å interessere meg og lære mer av det nå fremover, da. Og egentlig god historiefortelling, gode historier, hvordan skal du formidle det på en best mulig måte? Og da kan jeg, men da, jeg har også tech som støtter meg til å hjelpe meg å formidle den historien da, ikke sant? Og da trenger jeg kanskje ikke ha mange andre til å hjelpe meg med det, og kanskje jeg kan produsere
En gang i fremtiden kanskje jeg klarer å produsere en hel film alene da, en spillefilm alene, ikke sant? Ja, fordi jeg tenker med de programmene som har kommet de siste par ukene, så jo det nesten Ja, der at man kan, man kan det. med tålmodighet, Med tålmodighet. litt penger, prosessorkraft, at man Ja. kan faktisk gjøre det. Absolutt. Absolutt. En tanke som slo meg når jeg var på den Cinema Synthetico, var jo at jeg begynte å tenke, hva om jeg har 100 karer som sitter i Pakistan, og kun jobber med dette her, hvor vi har et eget senter med høy prosesseringskraft, og outsourcer tjenestene deres i forhold til produksjon da, Ja. eller utvikling, hvor det sitter kanskje 1 eller 2 mennesker her som har lyst til å lage en film, eller reklame, eller whatever, så det en hel hær med mennesker. Og det vel Ja. sikkert litt det som skjer i India, da, som Ja. du nevnte i sted. Mm. Hvor de allerede de mye lengre i forhold til å kanskje implementere. Ja. Men det åpner opp noen helt sinnssyke Ja, det helt muligheter. Ja, 100%. Og det du sier jævlig interessant, for du sa da, ok, hvis du har en hær med mennesker der som gjør ting, men du kan da ha et hær med agenter som Ja. gjør ting. Human eller bots? Human, eller bots da, Ja. agenter. Så i år jo på en måte, hvis vi sier, det mange som sier at hvis 2024 var året for generativ AI, med bilder og video og sånn, så det, i år det agentiske året da, i 2025. Agenter på en måte ting, eller botter som klarer å løse en oppgave av seg selv, fritt fra human interaction. Så du bare sier, ok, jeg skal lage en film til og da har du gjerne, for eksempel du har en agent som sånn, en bot da, som snakker med flere agenter. Ok, som på en måte manageren. Ja. Så du bare sier den øverste her, jeg skal lage en film om Pakistan, og det skal handle om det, og det skal være sånn, og det skal være XYZ, så vil den da lage oppgaver til sine her der nede. Og hvert av de herene her vil da lage en video, og lage videoer, og det sender oppover, og kanskje da en klipper her da, agent, en bot, som sender over dit, og så skal den klippe selv, og for den botten der spesialtrent for å klippe. Kun på editing, klipping, ja. Og så sender det til en sound editor der, og så har du plutselig alt på 0, niks da. Men dette her må du gjøre klar først. Selvfølgelig, se workflow må lage da. Ja. Hvor lang tid tror du det tar å lage en sånn workflow da? Jeg vet ikke, en uke? Ja. Det mange som gjør sånne ting nå, eller alle de kobler sosiale medier, ikke sant? Alle de publiserer automatisk, det henter masse content fra sosiale medier, remixer det, lager nye greier, ny podcast, spytter ut, ikke sant? Så vi kommer til å, allerede nå så det mer AI-genererte bilder på internett enn vanlige bilder. Ok, og det da på 1,5, 2 og et halvt år? 3 år, ja. Og nå, fremover da, kommer vi overflod av video, som AI-generert. Ja. Så det jo, YouTube kommer bare overflod av AI-videoer. Godt og vondt. Hvordan tror du det kommer til å påvirke når det blir så mye video i forhold til dette her blir jo det begynner å bli så skremmende kvaliteten på dette i forhold til etiske retningslinjer og deepfakes. Jeg redd for at det kommer en eller annen sånn skikkelig dårlig, eller veldig, ikke dårlig, men bra deepfake som bare setter i gang den verste krigen mellom to la oss si nuclear armed states. Men nå vi ganske aware nå på hva som vi vet at teknologien der. Det ikke sånn boom, at det plutselig jævlig bra kvalitet av video av noen som Putin eller Trump gjør noe som de ikke skulle gjort, liksom. Ja. Jeg tror vi liksom, i hvert fall kidsa, og kidsa i det som vokser opp i disse her, også bevisste. Ja. Og så skal jeg fortelle deg en ting, det jo det en kompis av meg, jeg tror det en venninne av meg eller kompis, husker ikke. For lenge siden. Ikke for lenge siden, kanskje halvt år siden, eller 3 måneder siden. Det jo vært et problem i barneskolen, at de deepfaker hverandre, barna, allerede i dag. Fordi du har jo, vi kaller det, vi skiller mellom open source modeller og closed source modeller. Closed source modeller på en måte
de tjenestene du betaler som Google og Veo og 3 og de greiene som du betaler for å generere noe, om det bilder eller video, ikke sant? Det måneds, det Ja. det som månedsfil. Ja. Og det jo sensurert. Ja. Du kan ikke generere Trump. Nei. Eller Putin, litt sånn politisk her. Du får Ja, bare ikke eller generert andre det. copyright Ja. merker og... Nei, men copyright får du faktisk Ok. begge. Du får faktisk laget Iron Man og Mickey Mouse og Donald Duck og de Ok. greiene. Men du får ikke det politiske, det får du, ja, Ok. ikke sant? Men så har du det som open source. Svær community. Av folk som har trent sine egne modeller, basert på modeller som for eksempel sluppet fra Kina, da. Ikke sant? Videomodeller, bildemodeller. Og da tar de den modellen og fine-tuner det, og legger inn ekstra ting, egen ting, om det Trump, om det XYZ. Og så det selvfølgelig mye porno. Ja. Overflod av porno. Jo, fordi det vil jeg tenke, de jo først ute Ja. innenfor alt som ny Ja. teknologi, så det må jo Du være... kan nå lage en fullverdig pornofilm med hvem som helst i verden på veldig kort tid. Altså med Altså. ansiktene Ja, til hvem som helst. ja. Og da tilbake til deepfake, til barn Ja. som ikke sant, de greiene der. Så det har vært, det begynner å bli et problem. Det blir sikkert et større problem i det miljøet, da. Ikke sant, faen, jeg ser på den videoen der, har sirkulert her, X kysser Ole, ikke sant? Ja, ikke sant? Sånne ting ikke... Ja, vanskelig å predikte hvordan det går der, ikke sant? Og det umulig å regulere det her heller, ikke sant? Du kan liksom, da må du regulere på at stenge internett, da. Ja, ikke sant? Og det, Og det- jeg tror nok det kommer noe kommer nok til å skje i forhold til reguleringer, tror du ikke det? Men at det litt vanskelig også å få det... For du vil alltid få tak i, hvis du har, selvfølgelig det må jo være litt techy da, men du vil alltid få tak i open source-modeller uansett. Men meg litt om når vi var yngre, Edmund, og vi fikk tak i sånne piratkopier av filmer fra Asia. Vet du hva jeg gjorde? Jeg solgte de filmene. Ja. Jeg kjøpte dem fra Ja. Asia hver gang jeg var i Hongkong, og så Ja. kjøpte jeg en sånn CD med 100 games, liksom. Ja. Og så hadde faren min kjøpt en CD-brenner hjemme. Jeg hadde CD-brenner hjemme da. Ja. Så jeg brant dem, og så solgte jeg på skolen. Jeg enda lenger tilbake, jeg tenker på VHS-kassetter, jeg. Ikke sant? Hvilken modell du? 78. Ja. Så vi hadde jo egne sånne kartotek, holdt jeg på å si. Vi Ja. lagde lister, ikke sant, over alle Ja. disse filmene, og så var det... For det tok jo lang tid før filmene kom hit, den tiden. Ja. Så det tok jo kanskje 5-6 måneder før filmene Ja. kom, og så var det alltid et sånn elendige cinema print, hvor det en eller annen idiot som står opp midt i kinosalen. Hoster Hoster og nyser og... Men du hadde sett den før alle andre? Ja. Men jeg tror jeg så på det første Matrixen, så på sånn dårlig VCD fra... Ja, VCD, det var jo big deal i begynnelsen av 2000-tallet, og det var Fra jo... Asia. Alle skulle hente VCD når man var på ferie i Pakistan. Ja. Tollen pleide å spørre, har det med noen VCD-er? Fordi etter hvert så ble det snakk om Ja. copyrights og sånt, Ja, ikke sant? I selvfølgelig. begynnelsen så ga de jo fullstendig faen. Mm. Men etter hvert så skjønte de at hei, dette en veldig fin måte å ta et ekstra cash fra folk som reiser på også, ikke sant? Ikke sant? Bribes. Så, Mm. men det skjer jo ikke lenger i det hele tatt, nå streamer det jo bare, så... Ja. Men jeg har sagt til faderen noen ganger, han bor jo halve året i Pakistan, så hvis du finner gamle VHS-filmer med originalcover og sånt, så kjøp dem gjerne. Ja. Plater, alt sånn gammelt. Mm. Jeg synes det kult. Vi snakket om dette med porno. Men i foredragene dine så snakker du blant annet om AI-genererte influencer og virtuelle modeller. Og vi ser at de på full fart inn allerede på ulike sosiale medier. Så spesielt på Instagram så det jo en del modeller nå som hva skal jeg si, har en stor følgemasse. Hvordan tror du, det litt tilbake da, hvordan tror du det visuelle uttrykket vårt vil bli påvirket av at alt begynner å bli fake, holdt jeg på å si? Det ikke ekte modeller lenger. Nå vi på et tidspunkt at AI-genererte modeller så bra, vi vil at de skal ha flaws, egentlig. At de skal ha uren hud, og de skal være ekte hud, da. Det det som blitt, fordi når du genererer et AI-modell, eller et AI-bilde straight out from the box, så ser det alt for flawless ut. Så du må liksom gjøre et triks for å få det mer ekte ut. Så det som blir sånn greier. Kontra før, da. Liksom, jeg jo også fotograf, så liksom, når du tar bilder av noen, så faen, nå må jo retusje og sånn. Nå det så omvendt.
Du må tusje inn kviser og tusje inn porer og sånn. Det er litt sånn. Sånn Så, omvendt. ja. Men det er spennende, det er fordi si virtuelle influencer har jo vært i 10 år. Ja. Ikke sant? Det er bare litt sånn, ok, nå sosiale medier har liksom fått sin egen personlighet og liksom er out there, men liksom i Korea, Japan, de har jo hatt virtuelle konserter, ikke sant, av virtuelle folk som ikke eksisterer, Ja. sånn fra gaming og sånn, ikke sant? For bare nå har liksom bare fått liksom enda mer innpass på sosiale medier, at de har begynt å poste sin daglige ting, da. Og jeg så det veldig tidlig, at det kom. Så nå har jeg bare blitt jeg tror altså kidsa som i dag, som så lenge de ser en kul profil, om det er ekte eller fake, så har det ikke Spiller ingen rolle. spiller ikke noen rolle. Nei. Det er en eller annen verdi i det, ikke sant? Ja, de gjør X, Y, Z, de liker den musikken, de liker den fargen, de har på seg de klærne, så er det sånn, ok, Whatever. det er bare kult, liksom. Har du vært litt flinkere i Asia til å adoptere AI og den type modeller og i mye større grad, og at det jeg tenker på den bølgen som kom for et par år siden, hvor alt fra Korea plutselig tok over. Tror du det har en påvirkning? Du vet jo hvordan det er, når det er mer mennesker, så er det jo bare at sulten å komme seg fram eller gjøre nye ting, bare Ja. mer. Kontra Norge, da. Sånn, det er jo hvor mange mennesker er vi nå? 5 millioner? 6 millioner? Vi er faktisk 5,4 hvis Ja. vi tar med de 900 000 utlendingene som bor i dette landet her, så det sier vel litt. Ikke sant? Ja, men Det er vel sånn, kanskje en, vi lever liksom for godt her. På mange måter. Sånn, faen, det trenger ikke gjøre så mye. Ting bare går. Hvordan oppleves det egentlig når du er i utlandet, når du Pacen er så mye raskere, da. er det? Ja. Ja. Altså, når du drar tilbake, sånn, du kjenner sånn både godt og vondt, da. Folk stresser, ikke sant? Folk stresser for å gjøre ting. Folk vil gjøre ting hele Vi tida. pleier alltid å si at den som har minst å gjøre, er mest stressa i Pakistan. Mm. Altså, Sånn, det er en sånn hastighet hele Ja. tiden, da. Hei, hvor skal du? Hei, ingen steder. Kom her, da. Nei, jeg har ikke tid. Altså, folk haster Ja. hele tiden, og det er et eller annet som skjer hele tiden. Og jeg merker jo det på en del av de vennene mine som har pakistansk bakgrunn og for eksempel driver bedrifter i Sverige, for eksempel. Ja. Og jobber innenfor IT. Det er en helt annen hastighet, det er en helt annen måte å operere på. Og, han ene kompisen min, hvor jeg ringer han og sier nei, nå har jeg vært i Saudi-Arabia, nå har jeg vært her, og nå er det der, og nei, nå er det ting som skjer i Lahore, og nei, vi skal ekspandere nå, nå skal vi få en så det er, Ja, men det er jo en helt annen pace. Det er sånn, i Norge er det sånn, ok, fredag da, klokken 3, nei, så nå utvis. skal vi oppover og nedover. Eller så er det fredagspilsen. Og det er ikke noe galt i det. Nei, absolutt ikke. Men Absolutt ikke. Men det er bare Men som jeg sa tilbake, da, ikke sant, hvis alle kryper eller går, da, så hvis du er den som løper, så er det sånn det er opportunity, egentlig. absolutt. For de som vil jobbe mer eller vil mer, så tror jeg det er sånn fint land å være. Hvordan tror du at både du og prosjektene dine utvikler seg videre da, i neste, la oss si, 2 til 3 år? Det er vanskelig å si. Jeg håper Hvor er Edmund? jeg er i Thailand på en strandbar om 2 år. Nei, ikke. Nei, jeg var jo faktisk i Thailand nå i januar, og sånn, ok, det er kult, men du, hvor faen, jeg er rastløs, jeg må gjøre Ja, noe, du må liksom. gjøre Jeg kan ikke bare ligge der og se på sola, liksom. Nei. Selv om mennesker trenger det. Men så klarer ikke jeg sliter faktisk å koble meg helt av og ikke tenke på noe. Så jeg sånn, selv om jeg sover, liksom, ikke gjør noe, så gjør jeg Du er i fortsatt noe. gang, Ja. kverner hele tiden. Og det er slitsomt. Så jeg prøver å lære meg. Jeg har jo drevet med kampsport før, meditert mye før, så jeg liksom vil komme meg men det er rutinen, som du vet, da, så jeg vil komme tilbake til den rutinen igjen. Det Da. er vondt. Ja. Det er vondt å komme Det tilbake er det. igjen. Det er det. Men jeg tenker du må nesten gjennom de der første 4 ukene, hvor Ja. kroppen begynner å bli litt vant til at ok, det er greit. Ja. Og så lar man bare muscle memoryen ta over, og man kommer litt inn i rutinen igjen. Har du gjort noe kampsport? Jeg drev med boksing en liten periode. Ja. Hvor lenge da? Vet du faen, halvt år. Fikk skikkelig juling på en av sparringkarene, og så tenkte jeg faen, det gidder jeg ikke med. Og selvfølgelig når man er yngre, så skulle jo alle drive med en eller annen form for enten taekwondo eller karate og den type ting. Men jeg klarte aldri å hoppe på den der basillen hvor alle skulle drive og trene oss, for eksempel Shaider Sol og thaiboksing og den type ting. Det er jo veldig mange som drev med det, og de er jo aktive i dag også. Du merker jo det på
De som fightere, det en helt annen Det disiplin, det en helt annen ro, mentalitet. Ja, rett og slett. Ja. Og de som gamle fightere, eller driver med fighting i dag også, de har ikke det behovet for å kanskje skrike høyest, da. ja, det akkurat det. Så jeg trente jo noe som heter Wing Chun i 5 år. Ja. Var hjelpeinstruktør og liksom. Det var nesten før covid, da. Så jeg har en sånn wooden dummy hjemme som jeg trener på, som jeg savner å trene mer også av, da. Men jeg husker sånn, det er jo, du lærer så kampsport generelt, da, du lærer så mye disiplin. Ja. Det er så alle kidsa blir sånn bare de bør drive med kampsport, liksom, bare lære roen, som du sier, disiplin, og være fearless, da. Fordi, og egentlig ikke fearless, men å være trygg på seg selv, liksom, og kjenne kroppen, sin egen kropp. Jeg tror det er den største tingen der, tenker jeg, at det er den derre tryggheten du har, og selvtilliten i deg selv, hvor du ikke egentlig har behov for å gå ut for å bråke med folk. Men hvis du kommer i en situasjon, så betyr det ikke at du skal slåss. Nei. Men du vet at du kan løpe. Ja. Men det er det egentlig vi lærer, liksom, hvis du Men du skjønner hva jeg mener? Møter du noe, så sånn, det beste er å bare gå vekk og Deeskalering. Nei, eller, og det heter egentlig sånn, hvorfor er du i den situasjonen? Det er egentlig fordi at du skulle ikke vært i den situasjonen til å begynne med, egentlig. Ja, ikke sant? Så hvorfor er det fordi Hvorfor har du havnet der? ikke sant, er det fordi du drar på en bar, eller er det fordi du er på fest, liksom, hvorfor er du der, egentlig? Og det er sånn pre, da. Men selvfølgelig, hvis du er i en pressestasjon, at dine kjære er en danger-zone, da, eller noe som skjer, da må du være klar, men også ha en roen til å gå 100% fra 0 til 100 asap for å liksom få vekk den situasjonen, ikke liksom bare show-off og de greiene der. Så som du sier, de beste fightere er sånn de som ikke ser ut som fightere, egentlig, og så ikke viser den fram, da. Men det er et eller annet med en fighter, du ser det med en gang. Det gjør det. Du ser det på måten de går på, måten det er litt vanskelig å forklare det. Jeg er ikke en sånn stor fighter selv, men jeg ser at, ok, han er en fighter. Ja, kjempehyggelige folk. Ja, det er det. Det er aldri noe sånn der, hør hvor du ser på, får du blikke på, alt det der pisset der. Du slipper veldig mye av det, men så vet du at han der hadde grusa deg på 2-3 minutter, liksom, så er du på 2-3 minutter, det er lang tid, da er du ferdig. Det er sekunder. Han binder deg fast sånn. Hvilke grep bør individer og bedrifter ta i dag for å være relevant om 3 år, da? Vis-à-vis AI. 3 år, så langt perspektiv. Jeg synes det. Jeg synes det er viktig, fordi i Norge så er alt sånn. Ja. Man bør å ansette folk som er genuint interessert i å bruke AI som verktøy. Man bør ha, som en bedriftseier og som en leder, da, bør legge av tid til trening. Ikke at du som individ skal bruke din egen personlighet til å lære seg AI, og kan ikke du komme og lære andre AI, men ha en ordentlig AI-strategi. Det er litt sånn AI-onboarding. Ja, det er litt nerd å si, men det trenger man, fordi hvis alle i en bedrift skal gjøre litt av litt, da blir det ikke noe samstemt, og ingen går samme vei, da, ikke sant? Nei. Så avhengig av hva bedriften gjør, så er det så, ok, kanskje vi skal se på denne type verktøy mer enn det her, i stedet for. Så man har den felles mål, da, til å lære seg XYZ, og så har man kanskje, appointer man en person som ok, denne personen skal ha ansvaret for læringen innad, eller kursing, eller om det skal være ansettelse av en sånn person eller ikke, eller de kan ansette meg, komme inn, gjør det, om ikke annet. Så derfor det bør være en person som på det er fanebærer, som ok, her er en AI-ting vi skal lære i dag, eller holde workshops, gjøre konkrete ting, og få med folk som gjør at de føler at, for det som ofte er, nei, jeg liker ikke AI, hvorfor ikke, hva er det du ikke kan like AI, liksom? Det er sånn, hva betyr det? Vet du hva det betyr? Nei, jeg vet ikke. For de vet ikke nok om det, og de har ikke tid til å sette seg inn i det. For på jobben så må de bare grinde de oppgavene som de har fra før. Når de går av, så skal de på hytta si, de skal ditten, datten, det er barn, ikke sant? De har ikke tid å lære seg det. Nei. Og da må bedriften
enten, ok, nå setter du av en helg da, med workshop og reise til XYZ, og så bare, nå skal vi lære oss om dette. Har du kurs på det i dag? Jeg, ikke spesifikt, men jeg går inn som rådgiver på noen bedrifter, så og hjelper dem da. Så la oss si en sånn hypotetisk scenario da. Det en eller annen bedrift der ute nå som ser dette her og tenker, ok, la oss få Edmund inn. Hvor langt løp det du da hadde satt? Jeg regner med at det customized, men hva tenker du et normalt løp da? Hvor mange uker, hvor mange måneder? Det igjen, som du sa, det customized, men det jo, jeg vil ha først gått inn i bedriften og se hvilken seksjoner, hvilken avdelinger som kan på en måte automatiseres av prosesser. Ikke skifte ut svære verktøy, for det tar igjen masse interne prosesser til å gjøre det. Men ok, admin-dama, hun pleier å kopiere disse mailene inn på en Excel-ark, bruke 2 timer på det hver dag. Ok, men da lager vi en liten app da. En prosess på det. Ja. Som hjelper henne til å bruke 1 time i uka til å gjøre det. Så, og egentlig bare analysere litt, bare sånn, egentlig sitte der, og se, hva det du driver med egentlig? Du gjør det oppgaven der du gjorde det i 2 timer nå, det samme det klipper, og du gjør det jævlig tregt også, ikke sant? Du har gjort det de siste 5 årene. Liksom, du har jo lyst til å gjøre andre ting, mye morsomme ting å gjøre på, i stedet for å lage sånn, ikke sant? Og gå inn og analysere, lage litt nerd igjen, lage rapporter da, dette her kan vi, dette koster x antall timer til å lage prosessen, og det koster x antall kroner, men at det hjelper deg til å spare x antall 100 timer i året. Ja. Og det nå. Men om kanskje en halvt år eller 1 år, så kan vi gjøre andre ting, og det gjør at det går enda raskere. Da kan vi bare kaste alle ansatte dine, og så replace med AI. Nei da, nesten. Med deg, med deg som den som styrer i bakhånd. Ja, for jeg tenker det en del bedrifter som gjør dette her allerede i dag, men jeg tenker igjen, når det kommer til at det en stor organisasjon. Det det. Så en person som brenner for dette her blir jo egentlig litt sånn, vi hadde ikke regnet med dette her, men en sånn liten reklame på at du også i stand til å gjøre dette her. Jeg hjelper det, jeg gjør det. Ja, absolutt. Og at det nesten kan være litt morsommere og litt rimeligere enn et svært amerikansk konsern eller et annet europeisk konsern med hovedsett et annet sted. Selvfølgelig. Bra! Jeg begynner å føle at vi nesten ved veis ende her. Ja. Jeg har et siste spørsmål. Ja. Og det hvilke råd ville du ha gitt til 12 år gamle Edmund som står i skolegården på Ellingsrud skole? Fortsett det du gjør, det går bra til slutt. Ja. Jeg tror jeg sånn veldig angst som en tenåring. Jeg hadde mye angst, liksom, redd for ting, liksom, angst for ting, da. Og det tror jeg liksom jeg veldig bevisst på, ikke jeg? Ja. Ta det som det kommer. Ja. Det ordner seg. Ja, det ordner seg. Alt ordner seg egentlig, for en måte. Men du må gjennom det. Du må bare gjennom det. Og hvor kan folk nå da? De kan nå meg på LinkedIn. Søk meg opp på LinkedIn. Om du har noen av dere har noen spørsmål, om du vil bare connecte, søk meg på LinkedIn, eller så jeg på Instagram også. Det de 2 plattformene du har. Jeg vil tro det. Akkurat nå så jeg det. Og du diskriminerer ikke i forhold til som LinkedIn-ekspertene sier at du må følge med en personlig melding, og du må gjøre this og that, og så må du begynne å sende masse meldinger etterpå. Alt det crappet der, det gir du faen i. Ja. Deilig. Jeg tror LinkedIn siste året har gitt meg så mange businessmuligheter, å være aktiv der, men også gi ekte verdi da, i form av innhold, poster, det du skriver inn. Ja. Men igjen, det så jævlig mye bullcrap der ute. Det sånn, du ser mange av det AI-genererte innhold, og så kommer det ut, og så bare sånn, du må være veldig viktig på at det ekte og genuin content som ligger ut, viktig. For det så lett at du sjekker på deg, skriv meg en morsom melding, jeg kan ha det på LinkedIn, og engasjerende. Jeg skal ærlig innrømme, jeg bruker mye AI på det, når jeg lager poster og sånt.
Men det litt viktig for meg at det kommer, altså de tankene jeg har, den jeg Ja, 100%. hvordan jeg Det kan hende at det noen ganger, jeg må ærlig innrømme, jeg klarer ikke å ordlegge meg riktig. Så jeg må få den til å kanskje Jo, så lenge du har det gjøre det spissere, Ja, eller kanskje gjøre det ja, litt mer det gjør jeg også. spennende. Så lenge du har ideen og konseptet sin ditt eget, da. Og ikke fordi du ser så jævlig mye generisk content der. Ja. Ja, i år så må du være drive med AI, for det er jo bra for bedriften din. I den verden og den tiden vi lever i, eller disse bindestrekene. Ja. Det er litt sånn som jeg jobber jo med unge mellom 18 og 30 som karriereveileder, og det første jeg pleier å si til dem er at det er mange som bruker AI i dag for å lage søknader. De bare, ja, ok, da må vi begynne å dumme dem ned. Ja. Fordi du er ikke den personen som det du skriver der. Å ja, ok, men jeg synes det var dritbra søknad da. Ja, men det funker ikke. Du må dumme det ned, rett og slett. Akkurat det. Ok, jeg tenker da har vi dekka hvor de kan få tak i det. Vi bare legger ut det i post. Og da gjenstår egentlig bare å takke deg for at du tok turen innom og har delt med oss i dag, Edmund. Jeg synes det har vært utrolig spennende. Takk for meg. Jeg håper du kan komme tilbake igjen på et senere tidspunkt også. Gjerne. Som du sier, dette her er ferskvare, så vi må nok ha updates hver tredje, fjerde måned, tenker jeg. Selvfølgelig. Kommer du gjerne tilbake. Og til resten som driver og følger med, hvis du likte samtalen, så del denne samtalen med noen, ta kontakt med Edmund, følg oss på Instagram og YouTube, og nye episoder kommer jevnlig. Vi er generasjon oss, og vi er ikke ferdig med å snakke. Ha det bra. Men du må ha passionet for god mat, og det er vel det som er de som det er sikkert flere steder som ikke har den beste maten som klarer seg. Så jeg ikke nevne noe annet, da får jeg sikkert på en smell.